Vi befinner oss på HTG. Her kommer verdens midtstopper Klaus Nkyri. Du, det går bra om dagen. 4-0 borte mot Notodden. Er det sånn at du blir sjokket selv på skinner det går? Ja, det er jo, jeg ble jo sjokket. Vi er jo et bra lag, men jeg tror ikke vi skal gjøre det så bra i serien. Men vunnet alle fem bortekampene. Hva er det med dere og bortebane? Ikke vi er vel best borte. Før vi snakker om helgårdskamp, Klaus, du går tredje året her på HTG. Det er ikke nok trening utenom, altså. Det blir too much med gym hele dagene. Ja, det gjør det. Jeg har bare 2 timer gym i uka. Og det er ikke mer enn det? Nei, dessverre. Okay. Dessverre, ja. Du, hvis vi ser på bildene her fra Notodden. Første scoringen, corner fra Roy Militeg. Ja, Roy slår et fint innlegg der en spiller fra Notodden stusser han videre. Og så kommer Erling og slår han inn. 1-0 til Vardar altså. 2-0 kommer i andre omgang. Er det et selvmål her når Roy igjen slår en corner? Ja, jeg tror det er Voilo, så hedder han i eget mål. Vi ser uansett at Erling Flott ved Myklebust og resten av den kvitkledde Vardgjengen jubler uhemma. Så kommer 3-0. Vi ser ikke så mye av forspillet her, men Erling Flott ved Myklebust runder keeper. Ja, han får vel en gjennombruddpassning fra Jakob, tror jeg. Der han kom 1-1 mot keeper og dribber og skyter. Og så 4-0 til slutt. Typisk Roy Miljeteg-scoring. Full kontroll der. Ja, han gjør jo det hver dag på trening, så det er ikke sjokk at han klarer det på kampen. Dere leder nå serien. 4 poeng foran Bryne, men Bryne har en hengekamp. Spiller mot Odd 2 i kveld. Hvordan ser du på mulighetene for at det ender med opprykk til Obos forvalg? Ja, helt ærlig så tenker jeg ikke akkurat på opprykk. Som jeg sier, så tar vi en kamp om gangen. Du tar den kjellige der du gjør, altså? Ja, jeg må gjøre det, eller jeg må ikke, men det er jo det. Få kjeft av kolla, hvis ikke? Ja, det vil jeg ikke ha. Du, jeg snakket med en verdpatriot her en dag. Han var lettere sjokket over at du hadde taklet overgangen fra 4. divisjon og Kopervik til 2. divisjon og vært så enkelt som 20-åring. Ja, enkelt og enkelt. Det har jo vært tungt og tøft og godt til verd. Det er jo sterke spillergrupper vi har, og vi må jo liksom krige hver dag for å få en plass på laget. Men for å være litt personlig, da, jeg har jo vært trener for deg selv i Kopervik, og jeg husker jo at du som 13-åring vippet lett vekk voksne vannfolk. Jeg har alltid vært store når det gjelder kroppsmessig, men ja, her er jeg. Er det mange timer i styrkerommet som gjør at du har fått den imponerende fysikken, eller hva er det? Ja, det er noen timer, men mest av det er vel at jeg har fått siden jeg ble liten. Hvordan vil du beskrive styrkene dine ellers? Jeg har en greie fart, så jeg kan løpe opp folk. Og svakheter, eventuelt? Det må vel være at jeg har dårlig kondisjon. Så det går fort, men du kan ikke springe fort så lenge? Ja, jeg kan springe fort, men ikke lenge. Du gikk fra Kopervik til Verd i januar i år da. Var det lettere å liksom komme inn i miljøet i Verd, i og med at det var Kopervikinger, Åkrabuer, Veabuer og en kar fra Nordheim der fra før? Ja, jeg kjente jo de fleste fra før av, og de fleste spillere har jo spilt med og mot. Når vi ser guttene på veggen bak her, blant annet en ung Christian Grinheim, ja, når vi ser hva de har blitt etter at de gikk på HTG, hvilke ambisjoner har du? Jeg har lyst til å bli en av de store egoene, at jeg har lyst til å leve fotball, og det er jo drømmen min. Ja, hvor langt vil du prøve nå? Jeg vil jo nå så langt jeg kan, og bli så god som jeg kan. Ikke hørt noe fra FKH i første omgang? Nei, jeg tenker ikke så mye på det nå. Akkurat nå tenker jeg bare å bli best i verden, og ta ting som det kommer. Og blir det Obos neste år, så er det ikke noe å tenke på en gang? Nei, det svarer jeg ikke på enda.